Velkommen til Sondre og Paps! Du, nå har jeg noe skikkelig morsomt og spennende å vise dere. Se på dette her da. Her har vi det nye setupet til Sondre og vår satsning på Twitch. På den 31. oktober så skal jo vi kjøre i gang vår første stream. 5 timer fra klokka 5 til klokka 10 på kvelden. Og her har vi satt opp moderator-PC-en, så her kan man sitte og moderere chatten hvis det noen som ikke skikker seg. Her har du gaming-setupet til Sondre med 3 skjermer. Og her, dette litt kul, denne her jo da chatten, og som da kontrolleres av en Raspberry. Så denne lille her, det en hel datamaskin som kontrollerer da denne Twitch-chatten. Og så har du da gaming eller streaming-PC-en til Sondre, til Paps. Her, en bærbar MSI-PC med da 2 eksterne skjermer, streamer-deck. Her har vi capture-kort og det hele og det hele, og selvfølgelig masse USB-plugger. Så her har du da setupet til Sondre og Paps med Halloween streaming. Og når jeg ringer på døra, da skjer dette. Kult. Se her. Så da tar vi på oss maskene og løper ut og skremmer kidsa. Det blir kult. Men skal jeg vise dere det kuleste av alt. Se her. Her nede har vi faktisk en røykmaskin. Se her da. Så hver gang noen donerer 66 kroner og 60 øre, så fyller vi hele studio med røyk. Det heftig, eller? Ja, ser du meg borte der, eller? Hallo? Hæ? Så kult, eller? Bare spytter ut røyk her, vet du. Hæ? Og det jo ikke noe farlig, for du kan puste i dette her. Ikke tørris, så dette helt ufarlig. Men så kul effekt, eller? Se her da, nå har vi liksom fylt hele studio med røyk allerede. Se her da. Spruter ut, vet du. Sånn. Og da, det som kult her nå, så her nå skal jeg bare virvle dette litt opp rundt i rommet. Fordi vi har en effekt til. Se på dette her da. Hæ? Det kult, eller? Hæ? Se den kule effekten der da. Det blir litt av en stream, eller? Hæ? Det gleder oss til. Så, da vet du hva du har å gjøre på tirsdag den 31. oktober fra klokka 5 til klokka 10 på kvelden. Og du i Maura og vet hvor vi bor, så det bare å ringe på døra, så skal du få godteri. Blir dette kult? Det tror i hvert fall vi. Det vi helt sikre på. Simset kommer hit, Christian kommer hit, og Morgan Olsen kommer hit. Og skal game. Vi skal spille Players Unknown Battleground, eller hva det nå heter. Vi skal spille helt sikkert CS. Jeg skal spille Crash Bandicoot, det skal jeg love deg. Og ellers så tar vi det bare som det kommer. Så dette blir en skikkelig, skikkelig, skikkelig kul stream. Så håper vi ses! Ha det!